Jeg skal fortelle litt om pust og alt det. Jeg har jobbet mye med pust og funnet ut litt om hvordan det fungerer i alt. Hvis vi ser her, så har vi da alt her. Innenfor dette området er alt som er. Og det som er, det er selvsagt veldig mange ulike einer, som jeg kaller det. For veldig enkle einer som steiner og fjell og forskjellig, til deres liv, og så har vi noen mennesker og deres menneskelager. Og alle disse einerne er ulike. Selv om de, noen ser veldig like ut, så er de ulike. Og alle disse einerne er i sine notider. Noen einer, de er der notid. For eksempel hvis du har en katt på fanget ditt, eller du holder en stein i hånden, så deler du notid med stein. Og sånn. Og det er utrolig mange einer i alt. Og alle einerne, de er så vidt også transparente, delvis transparente. Det vil si at det er noe, de viser noe av seg selv til da omkring en. Det vil si at det er noe for en som blir vist til det omkring en. Og når en viser noe til det omkring en, så er det noe som beveger seg fra en og ut i det omkring en. Og noe kan bevege seg fra det omkring en og inn i en, og det kaller vi for pust. Utpust er noe som går fra en og ut i det omkring en. Noe der går ut i det omkring en. Samtidig som det er i en. Det som da beveger seg ut sånn. Alle ene har disse greiene i seg. Så noe, det blir ikke mer en i det omkring en, men en for tyngd i det omkring en. Da en puster ut. Sammen med innpust, noe går inn i det, inn i en for det omkring en. Sånn? Så noe for det omkring en går inn i en. Og det omkring en får tyngd i en. Sånn er det at ulike einer puster sammen i alt det. På forskjellig vis. Vi mennesker, vi kan velge å puste med ulike einer på grunn av at vi kan bevege oss. Vi kan velge forskjellige einer som vi vil dele noen ting med. Så om litt tid så vil deler av en bli del av det omkring en. Og det omkring en vil bli i en. Og jo mer en og det omkring en pusser sammen, jo mer vil en bli det omkring en, og det omkring en vil bli i en.